Hva sier du? Ha det bra. Bra. Står til det, eller? Ja. Her er Camilla. Camilla. Hei. Simen, hyggelig. Ja, hva faen gjør du her, da? Jeg skal møte en venninne, ass. Så, hva er dette for noe? Nei, det er en jente jeg holder på med nå en liten periode. Du kjenner henne ikke. Hva heter hun da? Kanskje jeg kjenner henne? Nei, hun heter Fatima. Fatima? Hva? Hæ? Hva var det du har rotet deg borti nå, Simen? Jævla svarting! Hun er jo hyggelig, da. Samme med henne hyggelig, vel? Men faen ikke norsk engang! Hun har jo bodd i Norge hele sitt liv, da. Hun er like norsk som du er. Simen! Er det hun der? Ja. Faen ikke norsk hun der, da! Kanskje du har rett. Kanskje du ikke er så god i det. Hei, Simen! Hei. Fatima, jeg tror ikke det funker lenger, ass. Hæ? Hva mener du? Sorry, det går ikke mer. Anytime you whisper my name, you'll see.